Europas historie full av kriser, krig og destruktiv nasjonalisme. Men også om samarbeid for å fremme demokrati og menneskerettigheter, økonomisk fremgang for å skape velferd for befolkningen, og samarbeid for å løse grenseoverskridende problemer som miljø og terrorisme. Jeg mener at det viktig å minne om dette i en situasjon hvor Europa opplever økonomisk ruskevær, og hvor mange europeiske land inne i en dyp økonomisk krise og må skjære kraftig i både pensjoner, velferd og opplever høy arbeidsledighet. Uten EU, tror jeg at vi kunne frykte at denne krisen ville fått langt større konsekvenser, og at faren for at den økonomiske krisen ville slå over i en politisk og sosial krise som ville rammet oss alle, ville vært betydelig større. Jeg mener at vi nettopp i den situasjonen vi nå skal være glad for at vi har EU. Et EU som en buffer mot proteksjonisme og nasjonalisme. At vi har europeiske ledere som Angela Merkel og Sarkozy, som står opp og tar ansvar og nå gjennomfører redningspakker som ingen for få år ville tro var mulig å gjennomføre. Og vi skal være glad for at europeiske skattebetalere viser solidaritet og med på å hjelpe land ut av en økonomisk krise. Det ingen tvil om at krisen også har avdekket svakheter i EU-samarbeidet, og ikke minst svakheter i eurosamarbeidet. Og den største svakheten at man ikke har gjort det man faktisk var enige om, nemlig å gjennomføre begrensninger i gjeld og underskudd i de nasjonale budsjetter. Jeg har glede av å være med i EPP sitt økonomiske og sosiale råd, hvor dette en av de store diskusjonene, hvor noen ivrer etter mer frustrasjon og sterkere politisk styring, men hvor andre slår fast at la oss gjennomføre det vi faktisk var enige om, nemlig klare begrensninger i landenes underskudd og gjeld. Det viktig å understreke også at den krisen som land nå opplever, det ikke en EU-skapt krise, men det nasjonalt skapt krise. Det land som har lånt mer enn det de kan betale tilbake. Det land som har brukt mer enn det de skaper. Land som har brutt det grunnleggende i all økonomi, nemlig at du kan ikke over tid bruke mer enn det du har. Det viktig å holde fast. Det Hellas som har skapt krise i EU, det ikke EU som har skapt krise i Hellas. Jeg mener at det viktig at vi også får frem nyansene i det som man nå opplever i Europa. Hvis vi gjør oss et tankeeksperiment, nemlig at eurozonen hadde vært ett land, noe det ikke og heller ikke kommer til å bli, så hadde faktisk underskuddene på statsbudsjettet vært moderat, og det ville vært overskudd i utenriksøkonomien. Gjelden ville ikke vært større enn i Storbritannia og USA, og langt lavere i Japan. Hva forteller dette oss? Jo, det forteller oss at fortsatt det økonomiske muskler i Europa, og samtidig så det store forskjeller. Hellas, Spania, Italia, Portugal i stor økonomisk krise og trenger hjelp. Samtidig det land som klarer seg godt også i det økonomiske ruskeværet. Nederland, Østerrike, eksempler på land som har en arbeidsledighet om lag på det norske nivået. Tyskland, Sverige, Finland, land som også har klart å jobbe seg godt ut av den økonomiske krisen. Jeg mener ikke at man skal undervurdere de økonomiske utfordringene som Europa står overfor, men i den situasjonen vi nå så skal vi være glad for at europeiske ledere tar ansvar, og at europeiske skattebetalere viser solidaritet. Så skal vi også være åpne for en diskusjon om på hvilken måte den økonomiske krisen vil slå inn i norsk økonomi. Vi igjen heldige, både fordi vi har en sterk statsøkonomi, men også fordi at vi har en petroleumssektor som i vekst, og at mye av vårt næringsliv først og fremst retter seg mot petroleumssektoren. Men samtidig det også deler av vår eksportindustri som avhengig av et marked som nå faller, og som opplever en sterk krone, og i tillegg har en tung ryggsekk med særnorske kostnader. Det tilsier at det behov for også justeringer i den økonomiske politikken, men det vil vi komme tilbake til på torsdag i den viktige debatten om vårt budsjett for 2012. Takk, president.